Da vi klare for ny dyst. Du har vel latt deg overbevise nok en gang på å komme på over det berykta fjellet som ligger her bak oss. Men kan ikke dere fortelle litt om hva innhold seerne skal få se i dag? Ja, vi skal fiske i elv. Dette er en episode som vi i teorien hadde tenkt å filme i juni. For å få godt tørrflåfiske med stabile, gode klekkinger. Men det var så mye snø i år at vi måtte flytte litt på det. Det var storflom stort sett overalt. Så nå er vi kommet til første helg i september. Det blir elvefiske etter ørret og sannsynligvis harr. Og vi kommer til å gjøre som vanlig. Vi gjør det som forholdet tillater oss å gjøre. Kanskje litt nymfiske, forhåpentligvis en del tørrflåfiske. Så det kan jo bli bra. Hva blir de største utfordringene nå når det har gått langt ut i september? Ja, ikke så langt da, men vi er jo i september. Det er lav vannstand. Det er en elv som har blitt fisket ganske hardt hele sommeren. Det vil si han har sett mye fluer, han har sett mye folk, altså fisken. Og så er det dette med klekkingene da. De blir ofte litt kortere perioder. Så vi må være på rett sted til rett tid i større grad. Så har vi litt kortere dager. Så det er jo hovedforskjell fra juni da. At vinduene er kanskje litt mindre, men fiske kan være veldig bra til tider. Men med tanke på det du sa om små vinduer da, så bør vi kanskje komme med. Det er sant. Jeg har sett masse valg. Ja, jeg har sett valg. Så det er egentlig bare å hive seg i det. Det er det. For å ta for seg det man trenger for å starte her, hva tenker dere på en måte rundt den om insektlæren som en del av fiskinga? Hvor viktig er det, og hva er det man bør kunne, og hva er det som... Ja. Jeg tror rett og slett man må jo skille at noen er veldig glad for så vidt i insekter, og noen er på en måte ikke. Og du kan gjøre det veldig komplisert og veldig enkelt. Det man bør kunne, det er å skille de forskjellige artene. Altså, man bør vite hva som er en steinflue, man bør vite hva som er en fjørming, man bør vite hva som er en døgnflue, og man bør vite hva som er en vårflue. Gå ut og være i elven og observere det som kommer. Hva det heter, det er faktisk ikke så viktig for fisken da. Men det som er viktig med det, er å observere hva som kommer av insekter til hvilke tider i året. Og så kan man heller se hva fisken foretrekker. Litt størrelse. Ja, størrelse, avtrykk, farge og oppførsel. Så noen insekter er ganske aktive på vannet, noen sitter i ro. Noen er nesten ikke i vann i hele tatt, men mye over vann. Sånne ting er kjempeviktig. Men jeg mener at de latinske navnene de kommer langt bak i rekken for min del. At nå har du 2-3 forskjellige fisk som har vært oppe, sant? Men de har vært oppe en gang hver. Ja. Og det er jo ikke fryktelig mye insekter ennå, så det er jo bare å ha litt is i magen, og så vente litt til han, se om de kommer ordentlig i gang da. Oi, der var han faktisk oppe. Ja, den litt nedenfor her. Ser bra ut altså.
Så står det en fisk 20 meter ut fra meg her da. Og står og vaker ganske steady akkurat med sømmen her borte. Nå har vi prøvd å gå på et par fisk allerede, og vi ser det at hvis du går for nærmt, så skremmer vi dem. Så ca. 15-20 meter bort. Og når det er sånn glatt strøm som dette, så liker jeg å gå litt opp strømsfisken. Fordi at da kan jeg legge linen min ganske langt ovenfor fisken, så det ikke er i synsvinduet når det lander. Det er så blankt at fisken stikker med en gang for linen over hodet og sånne ting. Så det er grunnen til at jeg ikke heller går nedstrøms fra og fisker oppstrøms. Så vi prøver på han. Han står rett her borte i sømmen. Så gir vi noen flyt. Liker å lande fluen 6-8 meter over fisken. Og så bare legge inn en reach, altså en mend i kastet. Og så følge nedover. Så får du langt og godt flyt. Åh, den er fin. Nå kommer han sikkert igjen. Nei. De er kule i dag. De skal bare ha noen av døgnfluene. Ikke alle som frister. Men det er viktig å alltid legge opp vinkel, sånn at du skaffer deg selv god tid. Hvis jeg kaster på tvers av strømmen, så får jeg en ganske stor bukt veldig fort. Og hvis jeg da må mende hele den bukten, så blir det en veldig stor mend. Og hvis jeg skaffer meg den vinkelen, så blir det en mindre sving på fluen, eller en mindre sving på linen. Nei, han vil ikke ha den. Det er enkelt og greit. Det er jo bare sånn det. Ja da! Ja da! Ok, snakkes, eller hva i helvete som skjer? Åh, det var deilig. Fy, den er fin. Ordentlig fin. Yes. Pen. Luring. Svart han var. Ja, det var det. Kan jeg kjøre meg? Ja da. Se, den er fin da. Er det lov å snoke litt i hva du fikk den fisken på, eller? Ja, det er ikke noe hemmelighet i det hele tatt. Det er en liten shuttlecock-variant i krok 18. Så det er en av mine absolutte favoritter til tørrfluefiske med døgnflue. Jeg fisker jeg fra krok 14 til krok 20, men 16 og 18 er vel kanskje det jeg bruker mest. Der. Oi, den er jo alt for fin til fra seg. Ja, tror jeg gjør det da. Der. Så den er bandt. Ikke slipp før nå, kanskje. Ja, det står fisk og vaker her nå da.
jeg tror vi skal utnytte elven på en annen måte. Komme oss til en annen del og bruke litt andre teknikker. For nå, den veden her, den er drepen på det strekket her, altså. Det er bra å se ingen av de andre gutta har fått helt. Nei, de er gode. Ja, men det er ikke det går på. Det går på forhold nå. Det er kaldt, var det også. Det er kilent her nå. Fisken er ikke veldig aktiv, og vinden tar liksom tak i overflaten, så finne en ny plass i elven og bruke den på en annen måte, tenker jeg. Så ja, det står her og fryse og vente på at vinden skal i seg. Det er ikke det jeg har lyst til å bruke denne dagen på. Så tenker vi bare komme oss litt nedover og så finne litt andre forhold og prøve litt andre teknikker. Jeg tror det er bra. Vi gjør det. Yes. Er det rett? Hva? Hva fy faen? Stor hard faktisk. Ja. Jeg bare så en munn, jeg. Der, ja. Jeg har fått den på innsiden av meg. Kilos! Så! Hæ? Og det er jo dette som skjer da, når det er elendige forhold for tørrfluefiske, og vi endrer stilen vår for rett og slett kose oss med fiske og ta på nymfe, så kan vi få så flotte resultater som dette. I stedet for å sitte og vente på neste vakk. Så det er helt utrolig. For en fisk. Det er masse nymfer under steinen da. Så da er det jo, ja, hva er det for noe? 14-16. Ja. Og det kan jo matche egentlig alt som er i boksen her da. Det går med litt spesielt utstyr nå. Fortommen den er rigget opp på en helt egen måte. Men vi går også med nymfeliner, og ikke med vanlige VF eller WF-liner. Disse nymfelinene er ganske tynne, de har lite vekt. Og de utgjør egentlig ikke noe kastevekt. De skal ikke kastes med, de er ofte bare kanskje et par meter på utsiden av stangtippen. Men det er veldig viktig da at ikke det er en klump som ligger der. For den klumpen vil jo trekke med seg nymfene og skape drag, altså skape drag i nymfene da, så man ikke får det frie driften man vil. Samtidig så er det en stor fordel å ha en koket line og faktisk behandle mellom fingrene når man skal både kjøre fisk, sette tilslag og justere på driftlengde og sånne ting. Det er jo mye lettere å ha en line i hånden enn fortom. Ja, for noen mener at man trenger egentlig bare en kjempelang fortom. Jeg er ganske uenig i det, for når med en gang sånn som nå, begynner å regne, blir det vått, du blir sleip på nevene, får på litt større fisk, så er det ikke noe kjekt å stå og kjøre fisk med mono eller fluekommono. Eller om vi bytter til en tørrflue og en nymfe og vil gjøre litt kast, så går det an. Ja, så går det an. Stangen i seg selv, den er 10 fot i stedet for en vanlig 9 fot. Det er for å få litt bedre rekkevidde. Det vil si at man kan holde litt mer line over vannet, eller fortom over vannet, og drifte lengre fridrift, selv om man står ganske tett på fisken. Og så har vi midt på fortommen så har vi en farget bit i 2 farger, 3 farger, noen har 3 farger. Jeg liker denne som er 2-farget, den har jeg da i 3 seksjoner. Vi kaller det indikator da. Ja. Det er jo den vi bruker når vi skal se om fisken tar nymfene våre. For vi følger med på indikatoren som vi gjerne har over vann eller akkurat i vannet. Om man stopper eller trekkes ned, og da er jo det normalt så er det bunn eller fisk som biter på nymfene. En annen ting som jeg bruker indikatoren veldig mye til, og det er hvis du har litt sånn ekkelt lys av og til i elven, så bruker jeg rett og slett indikatoren på å se hvor er førerfluene mine. For at selv om ikke
den gjør noe stopp eller noe sånt, så kan jeg se om jeg fisker fluene mine i den rennen som jeg har lyst til å fiske i. Da. Ja, og det er jo derfor vi har de skarpe fargene. Ja. Så det er en indikator. Det er en indikator for mye. Det er en indikator for hvordan man drifter, og hvordan fiske bort på fluene. Utrolig kult fiske, og man kan helt klart fange både ørret og harr på teknikken også. Ja. Så kjempegodt alternativ til det vi gjorde på tidligere i dag. I den vinden og det regnet som kommer nå, så er det ikke noe tørrfluefiske. Alternativet hadde vært å kjøre over fjellet og hjem igjen. Liksom. Men nå er vi heller et par timer ekstra og kose oss selv. Ja. Vi er jo her for å fiske. Ja, skal vi fiske litt da? Ja. Så synes jeg det er viktig å alltid jobbe aktivt med begge hendene, at man fører linen, selv om det er korte drift. Så man bruker linen til å forandre avstander og type drift. Hvis du ser på stangtoppen min, så er den hevet ganske høyt. Og linen går egentlig en direkte linje fra stangtopp og rett ned i vannet mot nymfene. Det er jo for å få... Oi, det er for å gjøre sånn som jeg ikke gjør nå. Jeg vil helst ikke at linen skal ligge i vannet. Da tar toppstrømmen tak med en gang, og driftene blir ganske unaturlige. Men ved å holde all linen ut av vannet, så kan man ha frie drift. Ja. Det er en fisk, tror jeg. Jeg tror det. Det var hare, da. Ja, hare. Nå står vi med 10 fot klasse 3 stang, da. Men grunnen til at vi gjør det, er jo fordi vi fisker med tynne forkommer for at fluene skal gå fort ned av tynne spisser, da. Hadde man stått med en klasse 5 eller klasse 6, så kunne man ikke fisket så tynn fortom på så kort avstand. Så det er jo grunnen. Den er ganske fin, da. Og det jeg prøver å gjøre, da, det er å guide den litt oppstrøms meg. Men han er ikke helt klar. Oi, han er stor. Bare guide den litt oppstrøms. Kom an. Nei. Sånn. Og så får han til å skli ned i hoven. Sånn. Den er fin. Fin hagl. Nydelig hagl. Han burde hatt en kjempestor ryggfinne, men noen har tygget den av. Så, yes. Fin fisk. Nå har jo Erlend akkurat fisket grunnpartiet, og så har han begynt på kanten her på det dype der han fikk seg en fin harr. Men siden jeg har 3 fluer på, litt tyngre fluer, og da kan jeg komme ned dypere og fiske der det er dypere, så da tar jeg over for han. Og når Erlend fortalte i sted, så fisket han på det grunne, fisket han veldig horisontalt med indikatoren sidelengs for at han ikke skulle sitte seg i bunn. Men nå når jeg kommer ut her på det dype, da må jeg fiske mer vertikalt. Oi, jeg har fisk på første kast. Synes jeg. Det var veldig effektivt. Ja, og det er det effektive med å ha tyngre fluer på nå, og litt lengre mellomrom fra fluene til indikator, det er at jeg kan fiske litt dypere da. Og det var på første kastet nå, så tok det mest sannsynlig en fin harr her. Og ja, kjempekjekt. Oi, oi, oi. Det er nok nærmere kilo. Rett under. Så den skal få lov å svømme videre.
Der var det fisk på. Men jeg klarte ikke å kroke den da. Jeg var litt ukonsentrert. Der, ja. Akkurat samme sted som jeg kjente en fisk, så tok han på neste kast. Så det var kult. Og igjen det samme, så tror jeg at det er en ganske fin har som står i hovedstrømmen her. Veldig sterk strøm, så jeg må prøve å få den inn nærmere her på litt grunnere vann da. Der. Og der slapp han. Ja, ja. Sånn er det. Det var kult. Skal vi gå nedover da? Det kan jo fortsatt bli bra. Nå har jo vi akkurat vært gjennom et værskifte, sant? Litt vind og mye regn, og plutselig så kom solen frem igjen. Det er ikke alltid så bra, men nå kommer det skygge. Så jeg har litt troen opp på kveldsfisk at det skal komme opp igjen litt fisk som viser seg. Litt aktivitet hadde vært veldig greit. Ja. Hva skjedde? Åja, vi er der. Nei, det skjedde det som skjedde da. Det var... Gikk ut, fikk lov å gå ut på den fisken, og så sto det ganske lenge. Så var den veldig sånn... Kom bare opp iblant, på en måte. Og så til slutt så kom den på tokflua, og da var det en som ikke var... Han var sikkert ikke 100% konsentrert, og så var han litt, litt nerver der, og så skal du på en måte tenke gjennom 2 tanker før du gjør et tilslag, og så var det bare kål. Så det kan jo folk se selv. Så derfor er det folk som har peiling på det. De får fortelle hva som er gærent, men gærent gikk det i hvert fall. Jeg så ikke mer etter, jeg så bare at du hadde løftet stangen din, og så var han ikke på når jeg så. Nei. Og så jeg at du sprutet masse vann i fjeset ditt og var veldig skuffet. Men altså, herregud, det skjer jo. Jeg har gjort det samme 3 ganger i dag. Det bommet på fisk er liksom ikke, det er ikke verdens undergang. Noen ganger er det er bare sånn det, du klarer ikke å koke den. Og i dag har det vært vanskelig fiske på en sær fisk i tillegg. Så... Det er kanskje derfor det er litt ekstra bittert da. Ja. Da gjør det enda vondere når du får den kontakten. Men du har gjort noe veldig bra i at han tar fluen din. Veldig bra. Men også det sure er at du kjenner han, og så slipper han. Det gjør vondt verre. Men forklar det begrepet litt da, for downsize, det hører du ofte i elva, sant? Altså, det er lurt, eller hvorfor er det sånn, eller hva ligger bak det uttrykket på en måte? Og hvorfor er det kanskje en av de første tingene som slår en når man ser sånne type insekter på vannet? Flekker den kok 14, så fisker gjerne med en kok 16. Og det mener jeg fordi at hvis man binder en kok 14 parachute, for å si det sånn, og legger den på vannet og ser på det avtrykket, så plutselig så har man laget en kok 10 eller kok 12 døgnflue egentlig. Fordi at den blir så mye større i silhuett og avtrykk enn det ekte insekter blir. Så veldig ofte så er det riktig uansett årstid egentlig, og spesielt på døgnflua, å fiske
en størrelse ned i forhold til det insektet som faktisk lekker. Og det handler jo om avtrykk og silhuett. For det er det fisken ser. Han ser ikke det som er over vann. Han ser jo på det som er over vann, men han ser ikke på samme måte som oss. Sant? Så jeg tror at det er lurt, i hvert fall hvis man går med en parachute-flue, at man går en størrelse ned. Et siste spørsmål da. Hva har dere på stengene nå? Av imitasjon? Jeg lånte vekk stangen min til Katrone. Han påstår han kastet vekk fluen min ganske fort, men jeg tror han prøvde å sitte på en tilsvarende. Så da skal det være en kjøttelkokk-variant. Ja. Begge to. Mørkebrun. Ja. Men det er vel go-to-fluen vår på sånn her imitasjonsfiske. Tror vi må bare finne noe fisk og se om vi klarer å lure noen igjen. Du trenger Sjelero. få en ny sjanse, så fikser du det. Få se. Men takk. Yes. Nei, men vi gjør det. Ja, den er god. Klar. Da var de nå. Vet du? Ja, så... Han er nærmere enn jeg trodde. Den tok så sykt, den. Ok, helt jeg forventet å få den. Ja. Oi. Du driver og kløner nå. Ja da, yes! Så deilig! Oi. Se. For en fisk. Nydelig sånne blå prikker på hodet. Herregud, så gøy. Kom litt uventet, men... Herregud, så deilig. Ja. Skal vi tilbake? Der går den. Takk skal du ha. Yes! Det er godt. Kom litt uventet, men sånn er det noen ganger. Det er ikke alltid der du legger flua du forventer at fisken skal ta, men det var et område hvor jeg hadde sett, eller hvor det hadde vært fisk som hadde vakket. Så det var deilig. Litt sånn, skal jeg si, kronglete tilslag. Som dere kanskje så. Men det holdt. Til og med mottakerløs krok 18. Deilig. Det var nesten så jeg hadde capsen, eller brillene. Brillene bare... Jeg tror brillene så sånn i trynet på meg. Ja. Har ikke bitt deg, vet du. Nei, jeg har sett ett vakk.
Der fikk du. Ja. På svingen. Ja. Med døgnflue. Med døgnflue. Ja, han er liten. Så er han da. Han fikk på svingen med tørt. Ja, for da er indikatoren når det der kan skje, da er det lurt å ha på vårflue. Ja. Logisk. Jeg har sett en veldig fin en gang inntil her. Ja, men det var den jeg så nå, jeg også. Jeg driftet et par ganger over med en dønn, men til slutt så ikke fluen. Deilig har fått strik i mye også, har i selv. Der vakket det. Ja, han tok. Samme fisk som vaket. Ja. Det er jævlig deilig. Ja. Det er sånn her 800. Nydelige farger. Og den som vaket. Og så akkurat når jeg så han vaket, så begynte jeg å tviste over vaket. Se hvor fin han er da. Drittfin. Oi, her. Nydelig fisk. Åh, det er vakkert. Jeg er skjelven, jeg. Det betyr mye. Det var veldig fin fisk. Dritfin. Jeg har tatt den så jævlig. Ja, jeg kan vise. Se på den fisken. Se den bluespotten. Dagen ble avsluttet på en perfekt måte. En nydelig brunørret tatt etter fantastisk guidetips av Erlend, som så vårflua i luften, og anbefalte å ta på en vårflue da, så klarte jeg å lure opp denne. Vi har sett det klekke et par, eller det har kommet et par store vårfluer i luften, og ja, krok 14, krok 12, og kaste nedstrøms og bare tviste inn. Så jeg et vak, og i det fluen min svingte over, så begynte jeg å tviste, og så tok han brutalt i overflaten med striping. Så det var fett. Skal vi se fluen. Jeg er ikke klar å se han, men det er i hvert fall en elk her, Caddis. Eller CDC-elk. Krok 12. Så en vårflue. Og det er ganske forskjellig fra det vi har fisket med i dag. Fisken har vært utrolig selektiv på krok 18, krok 20, klekkere og døns. Så liksom kan vi ta på noe så stort og annerledes på kvelden i mørket og fange så flotte fisker. Men det er litt typisk da, sant? Ja. Du går foreldre litt caddiser rundt torven på motsatt side der. Så står den der helt inntil, sant? Og kaster døgnflåen opp, ser det ikke engang. Og så gjør vi de der vaken, sant? Skjønte at fisken var høyt over vannet. Ja. Så ser jeg caddisene kommer flygende her nå. Og det var typisk da skumring, sant? Få på en caddis og tviste den litt, lage et liv langs kantene. Så. Ja, første drift. Ja, fett. Nydelig avslutning. Skjelven på en sånn fisk, da betyr det mye, altså. Ja. Ja, det var kult.